heter Daniel Årberg. Jeg 42 år og kommer fra det vakre stedet Steinkjær I Trøndelag. Det jo et salg, og skal du gjøre et salg, så må det skje tvert. Du må prøve å ta rommet så fort du kan, da. Som man kanskje hører, så har jeg litt sånn rar stemme. Jeg vet ikke om det et syndrom, eller om det en skade, eller om det... Jeg vet ikke, de finner ikke ut av det, men vi satser på at det blir veldig, veldig bra når vi kommer I gang og skal synge.